Velkommen. Vi skal i denne filmen se hva som gjør to trekanter formlike, og vi skal ta utgangspunkt i to formlike figurer. Vi tegner to figurer. Den ene har en linje på to ruter, og så er den en rute høy. Så har den noe som ligner på et tak, slik. Der har vi vår ene figur, vi kan kalle den for A. Så tegner vi en figur til, og den har, der er alle linjene nøyaktig dobbelt så store. Slik. Sånn. Sånn. Og slik. Og så kaller vi den for figur B. Det vi skal gjøre nå er å dele disse figurene inn i trekanter. Og det er flere måter å gjøre det på, men en måte kan være å lage en linje fra bunnen av det som ligner på taket, hvis vi tenker at det er et hus. Og så kan vi jo dele rektanglet her diagonalt, slik at vi har to trekanter på den måten her sånn. Det vi skal se etter nå, det er hvis disse trekantene har parvis like store vinkler. Og med parvis like store vinkler så menes vi de samsvarende vinklene. For eksempel hvis dette her er vinkel A, så vil den tilsvarende, den parvise vinkelen i den figur B, være den her. Vi kan kalle den for A merket. Og så kan vi gå rundt, for eksempel her kan vi kalle den vinkelen her for B, og da er dette B merket. Og dersom to trekanter har parvis like store vinkler, da sier vi at trekantene er formlike. Så det betyr at hvis den vinkelen som er merket med rødt her, og den vinkelen her, og den vinkelen her, er like store som de tilsvarende vinklene i den store figuren, da sier vi at disse to trekantene er like store. Tilsvarende, hvis denne vinkelen og denne vinkelen er like stor som de tilsvarende vinklene i den store figuren, ja, da er disse to trekantene like, og tilsvarende for den siste trekanten der. Så det vi kan si da, er som følger at dersom to trekanter har det man kaller for parvis like store vinkler. Da forklarte vi akkurat hva som menes med parvis like store vinkler. Da kan vi si at trekantene er formlike. Da er trekantene formlike. Og den setningen her, den bruker man veldig ofte for å avgjøre om to trekanter da er formlike.